Invasjonen i Ukraina, den har sjokkert oss alle sammen. Og det var få som trodde at det kunne skje en krig av denne typen i Europa i vår tid. Og de sikkerhetspolitiske rammene, det vet vi, de er endret for alltid. Og så er det også mye av den andre politikken som kan og vil være endret for alltid. I resolusjonen så viser vi en helt tydelig støtte til den suverene staten Ukraina, og til befolkningen som nå utsettes for noen uhyreligheter som vi ikke har sett, og krigsforbrytelser, og det som i verste fall kan utvikle seg til folkemord. Norge har heldigvis hjulpet Ukraina underveis i denne krisen. Både økonomisk og militært, og selvfølgelig humanitært, noe som vi i MDG har støttet. Likevel så sier vi i denne resolusjonen at Norge kan og bør gjøre enda mer. Ideologien vår er tuftet på internasjonalt samarbeid om ikke-voldelige løsninger, så langt som det lar seg gjøre. Handel og samarbeid mellom demokratiske land, det er en del av motgiften mot den makten som autoritære stater tilraner seg. Samarbeid som skaper velferd og livskvalitet for folk, det har stor endringskraft, og det kan også inspirere befolkningen i autoritære stater. Flyktningestrømmen som nå skjer i Ukraina, det er den største vi har sett siden 2. verdenskrig. 12 millioner mennesker på flukt på litt over 2 måneder. Og Norge skal selvfølgelig ikke sette sårbare flyktningegrupper opp mot hverandre. Sikkerhetspolitikken vår, dere, den har stått seg godt den siste tiden, i motsetning til noen andre partier som sliter ganske mye med troverdigheten sin. NATO er viktigere enn noensinne, og vi skal fortsette å hegne om den forsvarsalliansen. Og dersom Finland og Sverige kommer inn i NATO, så styrkes jo tryggheten i nordområdene, samtidig som det senker presset for utenlandske baser i Norge. Likevel, vi er nødt til å jobbe for atomnedrustning i NATO, og at alliansen skal utfylle det som er primære formålet. En demokratisk forsvarsallianse som ikke står for unødvendige angrepskriger.